Folkens, hallo og hjertelig velkommen til en helt ny serie. Jeg er så klar for den serien her, fordi jeg har tenkt på den så lenge. Og endelig så kan vi sette i gang. Ok, folkens, velkommen til Midgard. Yes, oppkalt etter menneskenes verden i norrøn mytologi. Fordi denne her verden, folkens, den er full av magi og mytologiske skapninger. Som for eksempel orks, hippogriffer, serpents, små feer, oh yes, og se, pirater. Ja, jeg vet, skikkelig mytologisk. Og vi har nettopp startet en hel ny verden, folkens, og det er sånne ting som det her, sånne båter, byer, se der, for eksempel. What is that? Jeg kan faktisk røpe hva det der er, fordi jeg har sett litt grann på de moddene som vi bruker, selvfølgelig. Det der er noe vi trenger for å jobbe med magi på et astronomisk nivå, altså at man bruker stjernene for å lage magi. Og se, hallo, hva er det der? Hey, what's up? Er det trygt å slå deg? Det ser sånn ut. Ok, jeg skal la deg leve. En frosk! Jeg digger det her. Se på piratene. Ok, vi har ingenting, så jeg tror ikke det er lurt at vi går bort til... men der er en by. Vi har ingenting, så jeg tror ikke det er lurt at vi går bort til pirater og sånn med en eneste gang. Men jeg så en by borti her. Kanskje vi kan stjele til oss litt greier. Skal vi se, det er masse hester her. Det kan være en fin måte å... kan jeg ri på den nå? Se. Jeg må temme en hest. Kom igjen. Please. Love me. Få hjerter. Kom igjen, vær så snill. Vi trenger deg for å komme oss videre i... nå, kanskje? Hjerter, yes! Yes, men jeg har ikke en sal, så... det var egentlig helt meningsløst. At least har vi et veldig godt forhold til en av hestene her. Vi kan ødelegge de her og få litt grann enkel mat som vi kan gå rundt med. Litt poteter og litt salat og sånn. Fordi ja, vi har Pam's Harvest Craft også. Folkens, jeg vet ikke om... jeg kan gå bort til den villagen der. Oi, what? Det er jo et stort slott, jo. What? Ok, oi. Hei, Sigvald. Jeg har møtt en ny villager-type. Det her er, skal vi se, Dilton Menu. Vent da. For det er også en greie, nemlig. Vi kan møte forskjellige sånne der... det er så kult! 5 sølv. Jeg tipper de er franskmenn. I'll be right there. Og man kan kjøpe ting av dem og sånn. Det er utrolig kult! Vent, la oss skru av den der... sånn, den er så plagsom. Ok, jeg skal ikke stjele fra dem, for da får jeg dårlig sånn rykte hos dem. Men jeg kan kjøpe forskjellige ting hos dem. De selger brød, og de tar imot wood. Ok, så hvis vi har lyst på brød, så kan vi... så kan vi selge litt tre til dem, og så få nok til brød. Det er kult! Og det har vært en sånn veldig lite bygg, men det finnes sånne store byer og sånn med de folka her. Det er utrolig kult. De bare spåna, hva søren! Jeg går til å dø. Hva søren! Det er så unfair. Er det fortsatt etter meg? Ok, nei, det går fint. Men ja, verden her, folkens, den er full av magi. Jeg glemte å nevne en ting. Det finnes drager. Selvfølgelig finnes det drager i en modpack som det her. Og vi må selvfølgelig ha som mål å prøve å temme en drage, så vi kan ri på den og fly rundt omkring på den. Det hadde vært så sykt OP. En ny village. 184 med... Ok! Jeg ble drept av en Empire Artificer. Så ja, jeg tror det er lurt at vi skaffer oss litt armor, skaffer oss litt våpen og sånn, så vi faktisk kan forsvare oss mot de her, for de er jo tydeligvis, er vi ikke på deres gode side. Ok, vi må skaffe oss tingene våre igjen. Og så må vi komme oss til en village og søke refugee. Hallo? Er det noen de her? Zombie spawner. Ok, jeg har ikke noe våpen. Vi får ta det senere. Jeg finner ikke tingene våre. Ja, vi hadde ikke så mye viktig. Hvor skal vi... Ser du det? Det er så kult! Det er så sykt kult! What? Ok, er det enda en? Er det to? Hva om de dragene der kjemper? Vent da, der er den. Den ene. Og så er det en til borti der. Der ja! What? Det er så sykt! Det er en cyclops. Ok, dragen kommer etter meg. Shit. Yo, jeg har ikke gjort noe. Ok, jeg kommer til å dø. Så heftig til å dø. Hey dragon. Vi er venner, sant? Nei. Ok, jeg er i vann, så det går fint. Det er en fire dragon. Nei, det er ikke bra. Det er ikke bra. Yeah. Folkens, velkommen til Midgard. Dette kommer til å bli en interessant serie. Ok, vi prøver på nytt. Jeg tror det er lurt at vi begynner med å lage en liten enkel base, så vi kan prøve å bygge oss opp litt.
Ja, det skulle sies da. Vi hadde en stream for litt siden hvor vi bygget opp denne modpacken her. Jeg har gjort noen forskjeller da, jeg har lagt til litt flere mods og sånne ting. Jeg sa i den streamen at det her skulle være en modpack til 1.16,4 mener jeg. Men jeg valgte å bytte til 1.12 ettersom det var mange av de andre modene. Hva er det her? Det var mange av de andre modene som fantes til den, så jeg tror det var det lureste valget å gjøre. Da fikk vi litt ekstra mods som for eksempel Tinker's Construct og sånne ting. Så her har vi Agent Warfare, vi har Better Animals Plus, Astral Sorcery, Biomes of Plenty, Ice and Fire, Millionaire, mange kule mods som legger til litt forskjell. Og Tinker's Construct, ja, sånn her. Så vi kan lage litt fancy våpen og sånne ting. Og det tror jeg kommer godt med. Det er ikke så mye elektrisitet og sånne ting i denne modpacken her. Og det er det en grunn til. Jeg vil at det skal være en sånn her middelaldersfølelse, ikke sant? Vi må klare oss litt på sånn her vanlig våpen og magi og sånn. Og da finnes jo ikke elektrisitet og sånn. Oh my god, what? What? What in the world? Hvorfor spåner det bare? Hallo, jeg har gjort noen ting. Hallo? Hallo, oh my god. Ok, jeg tror jeg er trygge. Åh, det er natt allerede også. Og det er enda et slott. Hva er det? Åh nei, det er ulver. Det er ulver. Det er ulver. Jeg glemte at det er mobs her. Faktisk skumle mobs. Ok, vi må komme oss til en trygg plass. Åh, en creeper. Vi må komme oss til en trygg plass. Emil løper rett mot flammene. Ha, der er en drage til. Er det mulig vi kommer til å dø? Åh, enda en to drager. Ha, hvordan forventer folk at man skal... Ok. Det her tror jeg er den vanskeligste serien som... Det er en drage, og det er en edderkopp. Hva er det mulig? Jeg vil bare komme meg inn i et hus her nå. Jeg vil bare komme meg til hus og prøve å få sovet litt. Er det der et trygt hus? Please, si at det er et trygt hus. Hallo? Er noen hjemme? Melon Farm. Nei, ikke sky meg du også da! Er det mulig? Jeg vil bare... Så her, kan jeg trade med deg? Du kan få et jordbær. Åh. Oh. Ok. Et epletre, så koselig. Ja, drep han, drep han! Så får jeg huset for meg selv. Nei, nei, nei. Nei, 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 nei. Det er jo kjempe-OP. Men det er masse zombier her i stedet da. Det er ikke så bra. Yep. Vet du hva? Jeg tror jeg stikker til de franske mennene, ja, de er de eneste som har vært hyggelige mot meg. Jeg har gått rundt og dødd i et kvarter nå. Håper jeg finner dem inn, jeg tror det er det huset der. Bonjour, de baguette et croissant. De sover. Så koselig. Well, skulle ønske jeg hadde en seng. Jeg tror vi får bare ligge på gulvet her, ja, og hvile til det blir dag. Er det lenge til, tror du? Skal vi se. Det er greier i himmelen nå til og med, jo. Se på det fantastiske slottet der, da. Det har sikkert masse skatter. One day, folkens, så skal vi prøve å raide det slottet der. Gå inn med alt vi har. Kanskje en drage til og med. Det går til å bli så kult. Ok, det er cirka midnatt nå. Så vi har en liten natt foran oss. Vi bare venter litt her. Og så tenker jeg at vi prøver å lage oss et hus sånn i løpet av morgendagen. Yes. Ok, folkens, snakkes når det begynner å bli... lyst igjen. Jeg kan sove selv om han sover der. Ok, ja da så. God morgen. Belle journée, n'est-ce pas? Betyr ikke det sånn fin dag, er det ikke det? Tror jeg. Boom, it's day. Ok, men det er fint å vite. Jeg kan sove i samme seng som han karen der. Kjempeflott. Ingen feil tanker. Sigvald, tusen takk for at du fikk sove her i natt. Jeg skal prøve å lage meg et hus i dag, så at dere slipper å ha noe med meg å gjøre. Ok, skal vi prøve å gå den veien her da? Jeg må prøve å lage meg en seng snart så fort som mulig, så vi slipper å ha de der nettene der. Jeg orker ikke å gå tilbake til Sigvald hele tiden. Eller franskmennene. Ok, så vi ser den veien her. Det er sikkert noen drager og sånn her også. Det er så sykt typisk. Her er det sauer i hvert fall. En ørken også? Ok. Ja, der er en drage. Selvfølgelig. Er det et vikingskip? Se på palmene der. What? Så kule. Det ser veldig ut som et vikingskip. Oh my god, så kult. Ok, folkens. Jeg har en plan. Jeg synes det ser veldig fint ut i det området her. Det er i nærheten av franskmennene i tilfelle vi trader med noen. Pluss at det er ganske stort og åpent. Så jeg tenker sånn rundt her. Hvis vi klarer å lage et hus her. Og så er det et vikingskip utenfor der. Så hvis vi lager en sånn type vikingstil hus. Så hadde det vært utrolig, utrolig kult. Og så er det rett utenfor det slottet der. Så vi kan prøve å gå inn og raide det en gang. Og så er det en drage der borte. Det jeg er litt redd for. Er at den dragen skal komme for nært. Og så begynne å angripe oss. Og så ødelegge huset vårt. Men det betyr at vi etter hvert kanskje kan prøve å temme den dragen også. Det er et lite hus i nærheten der også. Det var vel der vi var i stad, hvor de der folk har blitt drept av zombiene. Uff, de hadde en fæl skjebne. Men jeg tror vi begynner å lage et hus her. Så får vi utkikk utover den vikingbåten. Og så etter hvert så kan vi raide den vikingbåten også og gjøre den vår.
Oh yes, jeg har store planer, folkens. Vi kan ta litt treverk da, starte med det. Og det her ser ut som et ganske stort og åpent område også, så vi kan etter hvert begynne å lage forskjellige bygninger for hus og sånne ting, fordi det er en mod her som heter Mine Colonies, og den gjør at vi kan lage oss en stor by med liksom folk som jobber i byen, som guards og sånne ting, ikke sant? Og som selger mat og farmers og sånne ting. Så det ser jeg veldig, veldig mye frem til. Se på trærne, de faller faktisk. Boom! Let's go! Ok, nice, vi fikk 7 wood. Kan vi lage oss våre første pickaxe? Boom! Og så kan vi også lage den crafting tablen der, crafting station. Jeg synes den er så mye bedre. Hvor skal vi ha huset da? Jeg tenkte å ha huset utenpå kanten der, så har vi på en måte hovedhuset her. Sounds like a plan, doesn't it? Ok, lager meg en øks, så går det litt fortere å skaffe wood. Nå er vi helt i startfasen, folkens. Jeg er bare sykt redd for den dragen der. Det er bare når som helst så kan den komme. Vi må prøve å ikke lokke den bort hit. Og ja, i stedet for saplings så er det acorns nå, så vi må plante sånne der ekorn, skulle jeg da si. Hva er det på norsk da? Acorns nøtter. Ja, jeg vet ikke. Nøtter. Boom! Ah! Ok, så det er også en greie. Fint å vite. God morgen. Vi prøver på nytt. Vi må skaffe oss et kart etter hvert også, et sånt der, for vi har en sånn, hva heter det kartet igjen da? Ancient. Jeg vet ikke, det er en sånn bok med kart hvertfall som setter death waypoints og sånne ting. Det hadde vært veldig, veldig praktisk. Ok, se opp for falling trees, folkens. Det lærte jeg i dag. Se her. Lumberjacks hut. Vi kan lage en lumberjack hut med mine colonies, og jeg har lyst til å sjekke ut hvordan det virker, så jeg tror vi prøver å fokusere på det. Vi trenger en building tool, og det er bare en cobblestone og 2 stick. Ok, og så trenger vi wood, og så en stone axe for å få 2 da. Jeg har lyst på 2 selvfølgelig, det er mye rettere å lage 2. Så vi trenger litt grann cobblestone. Vent da, vi har workbenchen her borte. Det har vært så digg med en lumberjack hut som kan samle trær for oss, uten at, sånn at vi ikke trenger å gjøre det. Oi, nå lagde jeg sticks, det trengte jeg jo ikke da. Ja, ja. Så, da har vi stikst en annen gang. Ok, og så har vi en liten gruve her. Jeg tror vi kan lage miners hut også. Oi, det var ikke en veldig stor gruve. Hey dragon, are you good? Åh, den er jo ikke her. Hvor er dragen? Bare ta litt stein fra denne her. Men ja, det finnes mange mytologiske skapninger rundt omkring her, som vi må passe oss litt for. Jeg vet at Medusa... Hvor er lyden? Jeg vet at Medusa er en plass, og hun gjør deg til stein. Så det er litt creepy. Og så er det noe sånn der... Jeg vet ikke. De er overalt. De kan være hvor som helst, liksom, så jeg er litt skeptisk. Men det kommer til å gå fint, det kommer til å gå fint. Vi får bare lage oss et hus, og så ta resten som det kommer. Ok. Boom! Lumberjacks hut! Ok, jeg er så spent. Kommer det opp noe sånn... Nei, ok. Kan jeg sette den her? Place a town hall first. Ok, town hall. Hvordan lager jeg det, da? Ok, det var jo kjempelett. Oh! What? Får vi tilbake den building toolen? Så sykt digg. Ok, boom. Town hall, let's go. Vent da. Hæ? Hallo? Hva? Hvorfor kan jeg ikke lage den? What in the world? Jeg kan ikke lage en town hall. Vent da, det her må jeg finne ut da. Ok, folkens. Det står at vi må lage et supply ship først. La oss gjøre det. Supply ship. Oh, supply camp eller supply ship. Oh, ok, vi kan gjøre det med vanlig chest også. Men jeg har lyst på supply ship ettersom vi er ved sjøen. Og det er et vikingskip her. Jeg føler at vi er en sjølandsby. Så jeg tror det er det lureste. Ok, skal vi se. Vi kan lage litt boats. Vi trenger, mange var det da? 5 boats. Boom, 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 boom. Supply ship. Let's go. Må vi plassere det i vannet da? Skal vi plassere det her? Let's go. Oh. Ok, jeg tror jeg er nødt til å se. Wow, var det der? Var det der? Ok, det begynner å bli natt, folkens. Ok, jeg tror vi må plassere den. Vent da. Boom, boom. Hvordan er det der virker? Så fin båten der er da. Ok, vi prøver. Boom. In a fitting pool of water. Jo, er ikke det da? Oh my god. Fransk menn, vi kommer. Fransk personer. I don't know. Vi er nødt til å sove hos dere igjen. Se hvor mange edderkopper det er her. God natt. God morgen, god morgen. Je ne me souvance pas de la Normandie, kom sa. Ja, brioche, brioche, croissant. Oh. Wow! Hva har jeg gjort? Det var ganske handy da. Kanskje vi kan gjøre det med den båten? Stikk edderkopp, det er dag! Det er dag! Du skal ikke være sur nå! Hva er det du holder på med? Ok, vi trenger litt mat. Heldigvis er det ikke vanskelig å få tak i mat her. Det er digg. Cucumbers. Vi må også lage noen farms og sånn etter hvert. Ok, skal vi se. Da prøver vi med den builders wanden da. Man kan gå ut av den her også. Sick. Der er den fin.
V. Ah, yes! Yes! Yes, yes, yes! Welcome to Mine Colonies! Nå som du har supplyene dine, hva med å se etter en fin lokasjon til å plassere ditt town hall for å lage kolonien din, men langt unna villagen din, hvis mulig? Hvorfor det? Men nå kan jeg lage town hallen, ser det ut som. Eller, hørtes det ut som? Skal vi se? Town hall? Yes! Ok, nice, nice, nice. Da kan jeg lage den. Kan jeg da plassere den med Builder's Wanden? Town hall! Kan velge Nordic her også. Nordic. Skal vi se? Åh, det er så kult! What? Fantastisk! Ok, vi må plassere den. Vi må rotere den, ser det ut som. 1, 2. Ok, hvor er den veien nå? Den forsvant den. Vet du hva? Vi plasserer townhallen her. Her er en fantastisk plass til townhallen. Det er så sjukt kult. Vi kan lage en stor landsby, folkens. Boom, let's go. Bam. What? Word is about. Ordet har gått ut om en ny koloni. Hva så er det? Snart vil de første settlerne, altså første folka, komme og bli med i kolonien min. Så kult! Hvis det er nok rom rundt, rundt byen, ok. Så hvis det er nok plass, så kommer folk til byen her. Se her, ok, så det her. Kanskje det var en dum plass å plassere den townhallen da. Ettersom jeg akkurat ikke er innenfor de trærne her og sånn. Jeg burde kanskje plassere den i midten. se her da. Her er navnet på kolonien min. Rename Colony. Ok, dere folkens. Det her er så bra. What? Hey, hvem er du? Osvin R. Aid. Hallo! Velkommen! Du burde plassere en builders hut for å starte settlementet ditt. Ok, det kan jeg gjøre, det kan jeg gjøre. Velkommen, Oswin. Veldig hyggelig. Men ok, folkens. Jeg vil at dere skal være med å bestemme hva byen min skal hete, fordi jeg kan rename den her. Jeg kan kalle den hva som helst. Akkurat nå heter den Envo Adventures koloni. Ok, kom med deres beste forslag til hva byen skal hete nede i beskrivelsen. Nei, ikke nede i beskrivelsen, i kommentarfeltet. Så skal jeg se gjennom alle forslagene, og så skal jeg velge det jeg synes er det beste navnet. Og husk å like de kommentarene med de navnene dere synes er kule, så jeg vet liksom hva dere er interessert i, hvis dere ser noe som er veldig kult. Build options. Ok, vi trenger... alt det her ser ut som. Så vi må faktisk skaffe de tingene som... ok. Vi må faktisk skaffe de tingene som... som vi bygger med. Det ga mening. Yes. Ok. Hva er alt det her? Recruitment package? Jeg aner ikke hva det her er. Kult. Hire mercenaries. Mercenaries. Det er sånne folk som kan bli med og hjelpe til å... forsvare byen min i tilfelle drager kommer og sånn. Yeah. De sa ikke noe pris, men så står det at jeg får følelsen av at de ikke har lyst til å dra fra tomhent, så ikke et veldig trygt hire, men vi får se, kanskje etter hvert. Enda en dame! Lettuce! Hvorfor heter du salat på engelsk? Nesten. Lettuce. Skal vi se? Kanskje vi får salat? Ja, lettuce! Så her, den skal du få. Lettuce, du skal få en lettuce. Vær så god. Lettis for lettus med et lite nuss på. Mwah. Så gøy! Ok, vi har et stort tre i midten her. Kanskje det er litt dumt å ha trær i midten av townhallen. Jeg bare gjør litt sånn, jeg, så at de der gjerdene går ned. Ok, så vi trenger for å lage townhallen. Jeg tror vi burde fokusere på det. Gilbert! Hallo! Aldeborn! Det var et utrolig kult navn. Vi burde fokusere på å få litt grann ting til townhallen, og så etter hvert skaffe oss tingene til en lumberjack, og litt sånne hus til de folk her og sånn. Jeg tipper mye av sånne ting kan jeg gjøre også offscreen eller på stream eller sånn. Det hadde vært en mulighet sånn at jeg gjør litt mer spennende ting i video. Det kan jeg gjøre. Ok, men akkurat nå, hva skal vi prøve å gjøre nå? Vi kan jo plassere den der outline til en lumberhut da. Lumberjack-hytte-ting. Og jeg må ha meg litt mat, ass. Jeg har lyst til å raide det der vikingskipet etter hvert. Men jeg tror det er lurt at vi gjør litt mer sånne ting. Og går mer i dybden på å bygge oss selv opp. Altså rustning og våpen og sånn. Jeg tror det at vi går litt grann mer inn i det i løpet av neste episode. Siste personen har nå kommet til byen vår. For å få flere barn, lag... hytter? Ok, så vi må lage hytter til dem, og så må vi si, ok, her, dame, mann, dere to skal bo her, lag flere folk. Ja. Citizen-fabrikk! Men nå, ettersom vi ikke har seng, så skal vi ta vår siste natt, forhåpentligvis, hos franske bennene her. De blir heavily guarded, da, av to skjelett. Kanskje jeg er lei av at jeg har sovet her så mye. Så de har... hekser! Nei. De har leid inn leiemordere som skal stå utenfor og vente på at jeg kommer. Can't stop me!
Ok, folkens, takk for at dere så på den videoen her. Jeg gleder meg til å starte den nye serien her med dere. Jeg tror det kommer til å bli utrolig, utrolig kult. Og forhåpentligvis veldig underholdende for dere å se på. Jeg kommer til å lage en del streams etter hvert med modpacken her. Så gled dere til det. Husk å skrive forslag til navn på kolonien nede i kommentarfeltet. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra, folkens!